Så skal jeg som programvert presentere første aktør i kveld. Det meg. Det Lillebjørn Nilsen. Takk. Jeg skal synge en gammel rallarvise fra akkurat slutten av forrige århundre. Den heter Birkelandsvisa, for den lavet av en rallar som het Birkeland. Han jobbet på Egersundbanen og skrev en vise om forholdene der. Resultatet var at han fikk avsked, han fikk svartkatten. Og han ble også svartelistet, sånn at han ikke fikk arbeide på noe annet anlegg. Og så levde han en stund av å selge denne visa her. Birkelandsvisa. En vise vil jeg synge for alle og enhver som arbeider og sliter på bananlegget her. Jeg slett ingen dikter, men prøver da endog å skildre her på banen og alle som her så. Her på Flekkefjordsbanen flere hundre mann som arbeider og sliter det beste som vi kan. Fortjenesten liten og dagen den lang. Tross alle våre plager så synger vi en sang. Hvis nok vi får en daglønn en skamlig mange gang. Og kan vi ei betale vår gjeld i bruker tvang, da skal på statens anlegg arbeide vi ei få, men fra kontor til landet rapportene skal gå. Vår nutidssamfunnsordning den så mangelfull. De mektige og rike de hoper opp sitt gull. Jeg kjenner slavesvøpen den svinges over meg. Og du, min medarbeider, den rammer også deg. Befalet her på banen kunstig sammensatt. De gamle kontraktører til oppsynsmenn tatt. Og vreden kan de bruke og give høyder visst. Forbanner hver arbeider som bliver sosialist. Farvel da, kamerater som ennu her må bli. Må lykken blive gunstig, det hva jeg kan si. Må skje vi en gang treffes på livets hårde sti. Og del i kampen taget for oss at gjøre fri.